6. januar på NRK1. Nå kan det bli meget farlig. Hva gjør han? Ja, straffespark. Vi ser han har bandasjert hånden. Et brudd har gjort det nødvendig. Ja, 1-0. 8 minutter og 30 sekunder. Moss leder 1-0. Der hele sa kameran. Ah ja da. Og det var jo ikke noe pent. Nå skal det skje noe her. Ja, det skal det. Vi ser det om igjen her. Se her nå. Tindrende klart frispark, men så kommer en litt stygg situasjon der. Utvist. Rødt kort. Rødt kort altså på Tor Brevik. Geir Henes har ikke offside, nei. Ja, han måtte komme. Geir Henes selvfølgelig. 39 minutter. Og for en begeistring. Vi ser det om igjen. Spilt en stor kamp, og så plasserer han ballen utenfor kommer Jakobs rekkevidde, og det er 2-0. Serifinalen i Molde ble mest av alt en seier for fotballen. Over 12 000 tilskuere, ny publikumsrekord, fikk være med på en fotballfest med stil og smil. Men et aldri så lite strøk av vemod var der over stadion. For to av Norges beste spillere de senere årene spilte sin siste kamp. Det gjaldt Åge Hareide fra Molde. Og det gjaldt Einar Aas fra Moss, som rent ut så litt vemodig ut i det han ankom stadion. Og det var Molde for alle penger i første omgang. Angrepet bølga mot Mosseburet. Men Nils Espen Eriksen, banens beste mann, var påliteligheten selv. Det var liksom ikke orden i Mosselaget det hele tatt. Her ny kjempemulighet, men Rune Tangen får tåa på. Og inn til Nils Espen Eriksen. Harry Hestad, Molde-treneren, Nils Arne Eggen, Mosse-treneren. Det var kjempemulighet for Kjetil Rekdal, men det var umulig å få det gode treffet på. Og så er vi over i andre omgang, og se på det utspillet fra Nils Espen Eriksen i Mosseburet. Øystein Næland, kjempesjanse, men sånn uflaks går det an å ha. Svein Grøndalen kom inn i andre omgang for Rune Tangen. Ole-Jonny Henriksen Hedda, han kom inn for Fjærestad, og se på Karsten Bakke. Han knaller til, og sjokkarta nok for Molde, leder plutselig Moss. Det går mot slutten. Nils Arne Eggen sjekker klokka. Åge Hareide har gått ut og virker litt resignert i sin siste kamp. Han er jo også trener. Og så er det Karsten Bakke, målskåren igjen. Og det er Geir Henes, og det er 2-0, og dermed er det avgjort. Og så brøt jubelen løs. Einar Aas, Mosse-kapteinen, hever pokalen, og de får gullmedaljer.